Piper over Ferris 100. Fire høyre over Krøn. To høyre i veidele åpner og nyper. Fem venstre ekstra lang til fire høyre over Krøn. Seks høyre over Gupp 50. Fire venstre. Nyper til tre i veidele. Inngang 1 høyre 50, 4 venstre, lang over Krøn. Krøn over to sprett til fem venstre lang.